Vi var faktisk innom Dimensjonskafé, Café Caroline, på tirsdag kveld og hørte Gottfred Borghammers kåseri. Et kåseri han holdt om Stavanger på 20-30-tallet og hvordan det var å leve på de tidene. Gottfred Borghammer er en forfatter som har skrevet bøker om Stavanger i denne epoken. Han har skrevet to bøker hittil. Den første het Et lite hus på Øvre Blåsenborg. Den andre het Vekslende kår i unge år. Og den tredje boken, Avslutning på trilogien, heter Vandringen går videre og blir skrevet i disse dager. Vi har plukket ut noen scener fra kåseriet til Gottfred Borghammer. Noen scener som vi fikk lyst til å vise dere. Så er det jo det at det der kom, for eksempel radioen kom i den tiden som vi levde. Og det var jo en meget stor oppfinnelse. Vi hadde jo hørt at det var noe, at de sendte morse fra Stavanger til Amerika. Det måtte vi bare akseptere, det lot seg gjøre, og omvendt. Men de som er eldre, så gamle, jeg tror ikke det er noe selv så gamle stort her. Men det var jo fryktelig å høre på for de som da siden fikk radioapparater. For det forstyrrer jo noe enormt. Så skulle de tegne en lage et kringkastingsselskap i Stavanger. Det skulle hete Rogaland kringkastingsselskap. Og de håpte at de skulle få lov av telegrafstyret å få drive den stasjonen. Og det var mange i byen som tegnte seg, sånn velstående folk tegnte seg. De tegnte 30.000, og de la ut til offentlig tegning. Og jeg var en av de første som skjønte meg, for jeg skjønte at dette var et medium som var interessant. Men det, selv med min aksje så ble det ikke nok til å skape det kringkastingsselskapet. De hadde en prøvesending en uke fra Plato skole, og jeg fikk lagt selv en sånn krystallapparat på brannvakten. Det var sønn til brannmesteren der oppe, Knudsen, som lagde det for å tjene noen kroner på det. Men, og det, jeg glemmer ikke det, den første gangen jeg fikk høre i det krystallapparatet, de sendte fra sånn et lokalprogram, det var Sandnes-program de sendte. Det var en veldig opplevelse, hørte, satt palas i time hvis lenge de sendte det. Men så ble det slutt med det, men siden kom vi det offentlige til. Ja, det samfunnet Gottfred Borghammer vokste opp i er jammen litt annerledes fra det samfunnet vi lever i dag. Når alt kommer til alt, så var det kanskje et bedre samfunn. Men bøkene til Gottfred Borghammer anbefales i alt for det varmeste. Og så til slutt tar vi resultatene fra forrige ukes konkurranse. Det rette svaret var Nytorget. Installasjonene stod utstilt på Nytorget. Og vinner av fotoapparatet ble Morten Lilleng. Vel, det var alt for i dag. Takk for meg, og da ses vi neste uke. Samme dag, samme tid. Nå kommer jeg til VS eget rockemagasin, lokale helter og programledere som vanlig i Bemund Ekle.